I statsbudsjettet for 2011 anslår regjeringen at kostnadene for fullskala rensing av Mongstad vil utgjøre 20–25 milliarder kroner. Prosjektet er allerede utsatt til 2018, men regjeringen varsler at prosjektet kan bli ytterligere utsatt. Byggingen av teknologisenteret på Mongstad, der kostnadene har økt fra under milliarden til 6,5 milliarder kroner på få år, viser hvor dyrt det er å bygge inne på et oljeraffineri i drift. Ifølge Sintef er Mongstad sannsynligvis det dyreste stedet i verden å bygge et fullskala renseanlegg. Samtidig hevder leverandørene av fangst- og lagringsteknologi at fullskala rensing kan realiseres allerede i 2014 til en brøkdel av prisen, dersom anlegget bygges et annet sted enn på Mongstad. Teknologisk vil verdens første fullskala renseanlegg være banebrytende enten det bygges på Mongstad eller et annet sted, enten det ettermonteres eller integreres i et nytt anlegg. Det viktige for Norge og verden er at det realiseres et anlegg for fangst og lagring raskt og til en pris som gjør teknologien anvendelig for flere enn verdens rikeste land. Lykkes vi med månelandingen og teknologisenteret på Mongstad, vil det sannsynligvis være både billigere og enklere å lande fullskala på Mongstad senere. Den ambisjonen må stå fast. Spørsmålet til statsråden er likevel, er statsråden statsråd Erik Solheim, enig i at månelandingen har større verdi for Norge og verden dersom den realiseres tidlig og rimelig, snarere enn sent og dyrt? Og er regjeringen villig til å bidra til realiseringen av et nytt gasskraftverk med rensing som kan stå klart så raskt som mulig? Og jeg minner da om statsrådens uttalelser akkurat til representanten Solvik-Olsen for et øyeblikk siden, at han ønsker velkommen et gasskraftverk i Elnesvågen. Spørsmålet er om han er villig til å bidra til det. Når regjeringen er villig til å bruke 25 milliarder kroner på å realisere fullskala rensing i 2020, er han villig til å bruke noen få milliarder på å realisere rensing i 2014? Statsråd Erik Solheim. Dette er svært viktige problemstillinger som Astrup tar opp, og det slutter meg selvsagt helt til synspunktet at det er bedre med billig rensing tidlig enn dyr rensing sent. Nå tror jeg dessverre at saken har betydelig flere nyanser. Ingenting ville vært bedre om rensing av gasskraftverk var så enkelt som det vi ofte får høre i den offentlige debatten. Vi må jo også bare innrømme at regjeringen i 2006, da vi gikk inn i dette, også nok trodde at det skulle være vesentlig enklere enn det viste seg å være. Det viser at teknologiutvikling er mye vanskeligere og blir dyrere. Den offentlige debatten inneholder en vell av påstander om at i det og det landet i USA og Europa så er dette rett rundt hjørnet og kommer umiddelbart. Og hver gang vi går inn i de påstandene, dessverre, så når du prøver å få tak i det og ta i det med hånda, så glipper det ut. Men jeg ønsker alt dette velkommen. Jo raskere det skjer, jo bedre er det. Hvilket land det skjer er heller ikke det viktigste. Når vi har valgt å satse på Mongstad, så er det hovedsakelig en grunn, nemlig at det å etterrense gasskraft eller utslipp er av vesentlig større betydning enn å kunne bygge et nytt verk med rensing. Og grunnen til det er at det store flertallet av de anleggene som kommer til å skape klimagassutslipp i årene fremover i verden, de er allerede bygd. Vi skal gå ganske mange år fram i tid før det er de nye verkene som vil dominere verden. Så fram mot 2020 og senere så er flertallet av kullkraftverk og andre verk det er allerede bygd. Og derfor er etterrensing så viktig. Så har det vist seg å komme nye problemstillinger som nesten alltid gjør i utvikling av store industriprosjekter. Helsefaren ved aminer har dukket opp, og dette må vi selvsagt ta på absolutt ytterste alvor. Vi kan ikke gjøre noe som kan medføre den minste lille risiko utover det akseptable for befolkningen i Hordaland. Derfor går vi nå grundig gjennom aminsituasjonen og vi legger fram dette for Stortinget i nær framtid. Astrup til oppfølging. Jeg registrerer at statsråden egentlig ikke var villig til å svare på spørsmålet, og det var om han var villig til å bidra til å realisere et fullskala anlegg med rensing. Han nevnte selv Elnesvågen som et mulig alternativ, men det krever jo at staten legger ut et anbud. Og dersom statsråden er bekymret for at teknologileverandørene ikke kan levere, så går det jo an å legge ut et anbud med no cure, no pay, som avgrenser skattebetalernes ansvar, i motsetning til det man da har gjort på Mongstad. Og er ikke statsråden enig i også at det vil øke sjansene for at man kan realisere Mongstad raskt og raskere og billigere, dersom man faktisk lykkes med å realisere et fullskala anlegg et annet sted enn på Mongstad? Statsråd Solheim.
Nå vil olje- og energiministeren komme tilbake til Stortinget med alle disse problemstillingene i nær framtid. Men vår erfaring så langt har jo vært at det å utvikle prosjekter på Mongstad, det i seg selv svært vanskelig. Det å starte alternativt med andre prosjekter vil neppe få tempoet opp. Men alle disse problemstillingene skal vi gå gjennom. Men vi må jo se i øynene at det ikke Norge alene som utvikler denne teknologien. Det gjøres i en konkurransesituasjon med andre land, og må ta inn erfaringer fra andre land. På Mongstad for eksempel Shell og Sasol sørafrikanske inne, og vi ønsker hjertelig velkommen flere inn, fordi det vil styrke prosjektet. Så vi står i en internasjonal konkurransesituasjon og teknologiutvekslingssituasjon som gjør at vi kanskje kan komme raskere i mål et eller annet sted i verden, men for øyeblikket ikke Mongstad det minst avanserte, men trolig det mest avanserte.